Jeg heter Magnus Borge Johansen. Teen Volley er et spill som tilpasser dine ferdigheter. Du som nybegynner kan begynne å spille volleyball med en gang tilpasset dine ferdigheter. Ofte kan det være vanskelig å starte rett på 6 mot 6 volleyball, men Teen Volley gjør at vi nå kan spille 3 mot 3. Det gjør det litt enklere dersom du er en nybegynner.